Det var spesielt store forventninger til denne nykommeren fra Os utenfor Bergen, nemlig en Nortec 47 med turbinmotorer, som den raskeste båten i Norge for tiden. Vi intervjuet eieren og piloten hjemme i båthallen hans for å lære litt mer om denne unike farkosten. Jeg begynner opp, og så ser jeg at belastningen stiger. Det som er greien er at da kan jeg egentlig ikke bare gi flatt igjen. Altså, da går bare eksostemperaturen går bare rett i taket. Og det er da jeg må, liksom, vi må kjøre den opp og så holde eksostemperaturen under og under. For det du gjør da, de her jetmotorene, de liker jo ikke å bli belastet egentlig når de er akkurat i startfasen og skal opp egentlig og jobbe på 70-80-100%. Det er jo der de er bygd for. Sånn. Men i båten når vi er koblet til, så begynner vi å dra dette i gang før, sånn som helikopteren, får vi lov å stå i ro og spinne opp. Og så drar de pitch, sant? Og belastning på dem. Men vi belaster dem faktisk på et lavere område. Så det er det vi må passe ut over på, at hvis eksostemperaturen blir for høy, så drar vi opp rolig, rolig, og så merker jeg at eksostemperaturen er dette og dette, og da kan jeg begynne å gi mer og mer på det. Og det er jo da, vi følte til å begynne med det, at det var liksom ikke noe futt i de nede, sant? Vi hadde jo 70%, det tenkte vi var ganske mye, sant? Men det er faktisk der de begynner. At det er kanskje bare til 400 hester, de er motorene da opp til 70%. Så. Så det var jo litt nytt for oss da. Så det er derfor jeg trodde at dette var jo ikke noe. Og så når det kommer til 70%, jo da ting begynner å skje oppi dette her. Og vi begynte å trø videre. Så da hang vi litt i setet her. Så vi har faktisk ikke dratt den helt ut enda da. Så du drar disse motorene til 105% da. Og vi har vel vært kanskje nærmere 100, men vi begynte jo... Trond fra Nortec sa det at det lå jo 500 hester til per motor, bare fra 100-105%. Nettopp. Det er jo litt. Men hva hastigheter har du om? Nei, vi har jo hatt det rundt, jeg vet ikke, 150 miles, men da vil jo ikke jeg se mer på kart eller GPS, sant? Du må faktisk begynne å se litt fremover. Så jeg vet ikke hvor mye vi har hatt det oppi nede og sånne ting, men jeg synes det faktisk begynte å gå jævlig fort. Så de har gjort det. Det er jo kommet til en 43 foter da, som er bygd et 47 dekk på, for å få den lengden på akslingene bak. Og så er det lykomming T53 turbiner bak her, som egentlig er siste største da, på 1850 hester hver. Koblet til det til BPM, akseldrevende da, kan vi si sånn. Så vi kjører jo en ca. 6500 omdreninger ut, rett ut, 1-1. På aksingen. Litt uhørt da. Det er litt tøft. Og så kjører vi 38 tommer eller 40 toms propeller på 1-1 stigning. Så det er sånn teoretisk da, så er vi rigget for 230 miles. Nei, det er ikke helt der enda. Så det er jo mer til han som tør da. Så du må ha... Så vi får se en dag da, hvordan det blir. Men vi må ha noen mer timer opp igjen. Men så er det at vi tar ca... Vi har en 2 kubikk med fjul, noe sånt, sant? Så det varer med en sånn passelig halt på åkerrønn, så det går nok i fjul med dette, eller? Det gjør det jo. Så det er jo vittig du treffer det, hva bruker de timen da? Vet ikke, jeg har alltid kommet frem før timen har gått, så jeg har ikke helt... Det er to rom frem her. Det er jo litt dårlig med camping i disse båtene da, så det er for... Men jeg har laget to rom frem i da, så jeg har faktisk toalett, så hvis det er helt emergency da, så er det faktisk et toalett frem i da. Det ser sikkert rimelig dumt ut hvis du skal sitte frem i der og levere, sant? Det andre rommet er mer bare for fendere og forskjellige og sånne ting. Så det er så sånn sett, det er jo ikke akkurat så veldig godt utnyttet disse båtene. Du tenker på 20-40 fot og en 4-5 sitteplasser, og så har du da den lille portapottien frem her, sant? Så ja, tenk på fart i disse båtene, vil jeg tro.